Leksjon 1. Forstå familiedynamikk. Hei, Anna. Jeg har tenkt på familieforhold i det siste. Det er et interessant tema. Hva konkret har du tenkt på? Jeg hørte nylig om en jente som føler at foreldrene hennes ikke elsker henne fordi de er uenige i hennes valg. Det er uheldig. Det er vanlig at unge mennesker føler seg misforstått av foreldrene sine. Nøyaktig. Noen ganger har foreldre forskjellige perspektiver basert på deres erfaringer. Ja, og det kan være utfordrende for begge sider å kommunisere effektivt. Tror du jenta innser at foreldrene hennes elsker henne like mye som de alltid har gjort? Jeg håper hun gjør det. Kjærligheten avtar ikke på grunn av uenigheter, det betyr ofte at de bryr seg nok til å uttrykke bekymringer. Det er et flott poeng. Disse bekymringene stammer vanligvis fra et ønske om at barnet deres skal lykkes og være lykkelig. Absolutt. Foreldre ønsker ofte det beste for barna sine, selv om metodene deres virker strenge eller utdaterte. Har du opplevd en situasjon der du følte deg misforstått av foreldrene dine? Jeg har. Da jeg valgte karriereveien, var foreldrene mine i utgangspunktet skeptiske. Hvordan taklet du det? Jeg tok meg tid til å forklare lidenskapen min årsakene bak valget mitt. Det bidro til å bygge bro over gapet. Kommunikasjon er nøkkelen, er det ikke? Det lar begge sider uttrykke sine følelser og forstå hverandre bedre. Ja. Det er viktig å lytte aktivt og validere hverandres perspektiver. Tror du det er viktig for foreldre å tilpasse seg barnas endrede behov? Definitivt. Etter hvert som barn vokser, utvikler deres behov og ambisjoner. Foreldre bør være åpne for den endringen. Det kan imidlertid være tøft for foreldre, spesielt hvis de er innstilt på sine måter. Ekte. Endring krever innsats og vilje til å lære. Det kan være en vekstmulighet for hele familien. Har du sett noen positive transformasjoner i familiedynamikken når begge sider er villige til å kommunisere? Ja, det har jeg. Familier som omfavner åpen dialog utvikler ofte sterkere bånd og gjensidig respekt. Det er inspirerende. Det viser at kjærlighet kan tilpasse seg og vokse over tid. Nøyaktig. Og det er viktig for barn å erkjenne at foreldrenes kjærlighet forblir konstant, selv under uenigheter. Ja, å forstå at kjærlighet er betingelsesløs kan gi trøst i tøffe tider. Det kan også oppmuntre barn til å føle seg trygge ved å uttrykke tanker og følelser uten frykt for å dømme. Tror du familierådgivning kan hjelpe i slike situasjoner? Absolutt. En nøytral tredjepart kan lette kommunikasjonen og bidra til å løse misforståelser. Det er en verdifull ressurs. Noen ganger trenger familier hjelp til å navigere i komplekse følelser. Ja, å søke hjelp viser styrke og en forpliktelse til å forbedre relasjoner. Det er oppmuntrende å vite at med innsats kan familier overvinne utfordringer og vokse nærmere. Faktisk. Hver familie har sine kamper, men kjærlighet og kommunikasjon kan føre til helbredelse og forståelse. Leksjon 2. Navigering i søknadsprosessen. Hei, Anna. Jeg har begynt å se på universitetssøknader, og jeg er nysgjerrig på prosessen. Det er spennende. Er søknadsprosessen komplisert? Det kan være litt overveldende, men jeg prøver å dele det ned i håndterbare trinn. Det er en god strategi. Hvilken del av prosessen synes du er mest utfordrende?
Jeg tror det er vanskeligst for meg å skrive den personlige uttalelsen. Det føles som en så stor oppgave. Jeg forstår det. Det er din sjanse til å vise frem din personlighet og dine erfaringer, noe som kan være skremmende. Nøyaktig. Jeg vil gjøre et sterkt inntrykk, men jeg er usikker på hvordan jeg skal begynne. En fin måte å begynne på er å brainstorme prestasjonene dine og hva du brenner for. Det er et nyttig tips. Å fokusere på mine styrker kan gjøre det lettere å skrive. Ja, og husk å være autentisk. Inntaksoffiserer setter pris på ekte historier. Det gir mening. Har du gått gjennom søknadsprosessen før? Jeg har. Jeg husker at jeg følte meg nervøs, men det var en verdifull opplevelse totalt sett. Hva lærte du av det? Jeg lærte viktigheten av tidsstyring. Å starte tidlig gjorde at jeg kunne revidere søknaden min grundig. Det er lurt. Jeg burde sette en tidslinje for å holde meg på sporet. Definitivt. Å lage tidsfrister for hver del av søknaden kan bidra til å redusere stress. Jeg hører også at det kan være vanskelig å få anbefalingsbrev. Det kan være. Det er viktig å velge lærere eller mentorer som kjenner deg godt og kan fremheve dine sterke sider. Hvordan bør jeg henvende meg til dem for å be om en anbefaling? Vær høflig og gi dem nok informasjon om programmene du søker på. Det høres fornuftig ut. Bør jeg også inkludere CV-en min? Absolutt. Å inkludere en CV kan gi dem en bedre forståelse av dine prestasjoner og interesser. Flott idé. Jeg vil gjøre det enkelt for dem å skrive et detaljert brev. Ja, det viser at du verdsetter deres tid og innsats. Har du vurdert hvilke universiteter du vil søke på? Jeg har noen i tankene, men jeg forsker fortsatt på programmene og campuskulturen deres. Det er viktig. Å besøke campus, hvis mulig, kan hjelpe deg med å få en følelse av miljøet. Jeg er enig. Det er avgjørende å finne et sted hvor du føler deg komfortabel og støttet. I tillegg kan det å snakke med nåværende studenter gi verdifull innsikt i deres erfaringer. Det er et godt poeng. Jeg bør kontakte studentorganisasjoner for mer informasjon. Ja, de kan gi deg et realistisk syn på hva du kan forvente. Har du tenkt på økonomisk støtte? Jeg har. Stipend og stipend kan utgjøre en betydelig forskjell, så jeg må utforske disse alternativene. Definitivt. Mange universiteter tilbyr ressurser for å hjelpe studenter med å navigere i søknader om økonomisk støtte. Jeg skal sørge for å se nærmere på det. Det er mye å vurdere, men jeg er spent på reisen videre. Det er ånden. Husk at å ta et steg om gangen kan gjøre prosessen mye mer håndterlig. Leksjon 3. Utforsk historien sammen. Hei, Anna. Hva med å besøke den historiske byen i nabofylket i helgen? Det høres ut som en fantastisk idé. Jeg har hørt så mye om dens rike historie og vakre arkitektur. Ja, jeg leste at byen dateres tilbake til 1700-tallet, noe som er fascinerende. Det er det. Jeg elsker å utforske steder med en så dyp historisk bakgrunn. Hvilke spesifikke nettsteder vil du besøke? Jeg vil gjerne se det gamle slottet og museet. Jeg hørte at utstillingene der er ganske imponerende. Museet høres spennende ut. Å lære om lokalhistorien kan gi oss en bedre forståelse av byens kultur. Nøyaktig.
I tillegg synes jeg det ville vært morsomt å ta gødede turer hvis de er tilgjengelige. Det er en god idé. Gøder deler ofte unike historier som du ikke finner i bøker. Liker du å lære om historien til stedene du besøker? Absolutt. Hvert sted har sin egen historie, og å oppdage disse historiene gir dybde til opplevelsen. Jeg føler det på samme måte. Det er som å gå tilbake i tid og oppleve livet slik det en gang var. Ja. Og arkitekturen gjenspeiler ofte den historiske konteksten, noe som er ganske fascinerende å observere. Har du noen gang besøkt et historisk sted som gjorde et varig inntrykk på deg? Jeg har. Jeg besøkte en gammel romersk ruin i fjor. Omfanget og håndverket var fantastisk. Det høres fantastisk ut. Jeg kan forestille meg hvor fryktinngytende det må ha vært å se et så betydelig stykke historie. Det var det virkelig. Jeg følte en forbindelse til fortiden, der jeg sto der så mange hadde gått før. Det er det fine med historiske steder. De lar oss få kontakt med historien på et personlig nivå. Nøyaktig. Jeg er spent på å utforske denne byen og lære om dens unike historier. Jeg også. Jeg har også hørt at det er sjarmerende butikker som selger håndlaget håndverk. Det ville være en perfekt mulighet til å plukke opp noen unike suvenirer. Ja, det er alltid en god idé å støtte lokale håndverkere. Har du en bestemt type suvenir i tankene? Jeg elsker å samle håndlaget keramikk eller kunstverk som gjenspeiler den lokale kulturen. Det er gode valg. De har ofte spesiell betydning og minner deg om dine reiser. Nøyaktig. I tillegg kan de være fantastiske samtalestartere når de vises hjemme. Jeg er enig. Det er fint å ha stykker som forteller en historie. Jeg gleder meg til turen vår. Jeg også. Å utforske historie, kultur og lokalt håndverk vil være en herlig opplevelse. La oss sørge for å ta med kameraene våre for å fange alle de vakre øyeblikkene. Flott idé. Det blir fint å dokumentere eventyret vårt og dele det senere. Jeg er spent på å skape nye minner sammen mens jeg oppdager byens historie. Absolutt. Det kommer til å bli en fantastisk reise inn i fortiden. Leksjon 4. Kritikkens kraft. Hei Anna, jeg så nylig en forestilling som utløste noen interessante diskusjoner om kritikk i kunsten. Det høres spennende ut. Hva var hovedfokuset i kritikken? Det dreide seg om Gilberts kritikk av Sullivans musikk. Mange har sterke meninger om samarbeidet deres. Ja, jeg har hørt om deres berømte partnerskap. Gilberts kritikk fremhevet ofte kontrastene mellom stilene deres. Nøyaktig. Mens Sullivans musikk var melodisk og tiltalende, utfordret Gilberts ord samfunnsnormer og forventninger. Det er en sterk kombinasjon. Det ser ut til at Gilbert brukte humor og satire for å formidle dypere budskap. Ja, og publikum så ut til å sette pris på det. Etter showet nynnet de Sullivans fengende låter mens de reflekterte over Gilberts kritikk. Det er fascinerende. Den viser hvordan kunst kan provosere tanker samtidig som den forblir underholdende. Here. Det er et vitnesbyrd om effektiviteten av å kombinere musikk og teater. Hva tror du gjør en kritikk effektfull? Jeg mener at en god kritikk bør være konstruktiv og fremheve både styrker og svakheter. Det er et utmerket poeng. Det er viktig å erkjenne hva som fungerer og samtidig foreslå forbedringer. Ja.
Denne tilnærmingen oppmuntrer kunstnere til å vokse og utvikle håndverket sitt. Har du noen gang møtt en kritikk som endret perspektivet ditt? Jeg har. En anmeldelse av en bok jeg elsket pekte på temaer jeg ikke hadde vurdert før, noe som beriket min forståelse. Det er det fine med kritikk, det kan åpne øynene våre for nye tolkninger og innsikter. Definitivt. Det oppmuntrer oss til å tenke kritisk i stedet for å akseptere ting for pålydende. Og i tilfellet med Gilbert og Sullivan, underholdt kritikken deres ikke bare, men utløste også samtaler om sosiale spørsmål. Nøyaktig. Det er utrolig hvordan kunst kan reflektere og utfordre samfunnsverdier. Tror du kritikere har et ansvar for å vurdere virkningen av ordene deres? Absolutt. Kritikere bør være klar over at deres meninger kan påvirke offentlig oppfatning og diskusjon. Det er et tungt ansvar. Det krever en balanse mellom ærlighet og følsomhet. Ja, og kritikere bør strebe etter å være rettferdige og gi kontekst for meningene deres. Jeg er enig. Det hjelper publikum å forstå kritikken bedre og fremmer en mer informert diskusjon. I tillegg kan gjennomtenkt kritikk øke verdsettelsen av kunst ved å gi dypere innsikt. Nøyaktig. Det er som å skrelle tilbake lag for å avsløre kompleksiteten til et verk. Og den kompleksiteten er det som gjør kunsten så rik og engasjerende. Har du sett noen moderne kritikk som gir gjenklang hos deg? Ja, jeg kom over en samtidsanmeldelse av en film som utfordret tradisjonelle fortellermetoder. Det høres interessant ut. Hva var hovedargumentet deres? Kritikeren hevdet at filmens ikke-lineære fortelling muliggjorde en mer oppslukende opplevelse og flyttet grenser. Jeg elsker når kritikk oppmuntrer til innovasjon i historiefortelling. Det holder kunstformen i utvikling? Absolutt. Dialogen mellom kunstnere og kritikere er avgjørende for kreativitet og fremgang i kunsten. Jeg kunne ikke vært mer enig. Det handler om å skape et miljø der nye ideer kan blomstre. Leksjon 5. Planlegging av den perfekte ferien. Hei Anna, jeg har tenkt på den kommende ferien vår, og jeg tror en 2 ukers tur ville være ideell. Det høres flott ut. Hvorfor tror du 2 uker er den perfekte varigheten? Vel, det gir oss nok tid til å se flere steder uten å føle oss forhastet. Jeg er helt enig. En lengre ferie gir et mer avslappet tempo og muligheten til å utforske grundig. Nøyaktig. Vi kunne besøke flere byer og virkelig fordype oss i den lokale kulturen. Har du spesifikke destinasjoner i tankene for denne turen? Jeg vurderte både kysten og fjellene. Det ville vært fint å oppleve forskjellige landskap. Det er en genial idé. Kontrasten mellom stranden og fjellet ville være forfriskende. Ja. Vi kunne nyte solfylte dager ved sjøen og deretter vandre i fjellet. Hvilke aktiviteter vil du gjøre på stranden? Jeg vil gjerne prøve snorkling og kanskje til og med ta en seiletime. Det høres ut som morsomme eventyr. Jeg har alltid ønsket å lære å seile. Det er en givende ferdighet. I tillegg vil det gi oss et unikt perspektiv på kystlinjen. Absolutt. Og hva med aktiviteter i fjellet? Fotturer vil være et must, og kanskje vi kan prøve litt fjellklatring også. Det høres spennende ut. Jeg liker utfordringen med å nå et toppmøte og nyte utsikten. Jeg også. Følelsen av prestasjon er ganske tilfredsstillende.
Dessuten er det en fin måte å få kontakt med naturen på. Ja. Naturen har en beroligende effekt, og å tilbringe tid utendørs kan være veldig forringende. Har du noen gang vært på 2 ukers ferie før? Jeg har. Det var en uforglemmelig opplevelse. Tiden tillot oss å utforske ulike attraksjoner uten å føle oss presset. Det må ha vært fantastisk. Hadde du en favorittdel av den turen? Definitivt. Å besøke gamle ruiner og lære om historien deres gjorde et varig inntrykk på meg. Jeg elsker historie. Å oppleve det førstehånds gjør det så mye mer effektfullt. Nøyaktig. Det er som å gå tilbake i tid og forstå livene til de som kom før oss. Synes du vi bør inkludere noen historiske steder i reiseruten vår? Absolutt. Å balansere fritid med kulturelle opplevelser ville berike ferien vår. Flott idé. Vi kan undersøke noen få historiske landemerker i områdene vi planlegger å besøke. Ja, og vi bør også vurdere lokal mat. Å prøve autentiske retter er et høydepunkt ved å reise. Jeg er enig. Å prøve lokal mat kan gi oss en dypere forståelse av kulturen. I tillegg er det en morsom måte å samhandle med lokalbefolkningen og lære mer om tradisjonene deres. Jeg blir spent bare jeg tenker på det. Å planlegge denne turen kommer til å bli et stort eventyr i seg selv. Ja. Og vi bør holde en fleksibel tidsplan for å tillate spontane oppdagelser underveis. Det er en smart tilnærming. Noen av de beste opplevelsene kommer fra uventede øyeblikk. Nøyaktig. Jeg gleder meg til å begynne å planlegge detaljene og gjøre denne turen uforglemmelig. Leksjon 6. Filmkveldsforberedelser. Hei Anna, jeg er i humør for popcorn. Hva med en filmkveld denne helgen? Det høres perfekt ut. Jeg kan ikke tenke meg en bedre måte å slappe av på. Hvilken film har du i tankene? Jeg tenkte å se en klassisk film. Det er noe spesielt med dem som alltid tiltrekker meg. Jeg er enig. Klassikere har ofte tidløse temaer og god historiefortelling. Har du en bestemt i tankene? Hva med I Casablanca? Det er en bemerkelsesverdig film med en blanding av romantikk og drama. Utmerket valg. Forestillingene er ikoniske, og dialogen er minneverdig. Hva er favorittscenen din? Jeg elsker scenen der Rick sier, «Jeg her ser på deg, gutt». Det er så gripende og fanger øyeblikket perfekt. Det er en klassisk linje. Det er utrolig hvordan visse sitater henger med oss lenge etter å ha sett filmen. Definitivt. Det får meg til å sette pris på hvor kraftige ord kan være på kino. Apropos det, hvilke snacks bør vi tilberede? Vel, popcorn er et must. Vi kan lage den med smør og et dryss salt for den perfekte smaken. Høres deilig ut. Synes du vi bør legge til andre snacks? Hva med litt godteri? Sjokoladedekkede rosiner eller gummibjørner kan være en godbit. Flott idé. Litt sødme ville utfylle det salte popcornet fint. Skal vi også ha drinker? Ja. En klassisk brus eller musserende vann ville være forfriskende. Alt handler om å skape en morsom atmosfære. Jeg er enig. Riktig snacks og drikke kan forbedre hele filmopplevelsen. Er vi innstilt på tidspunktet for filmkvelden? Hva med rundt 19? På den måten kan vi spise middag først og finne oss til rette. Perfekt. Jeg tar med snacks, og du kan ta vare på drinkene. Høres ut som en plan. Jeg skal sørge for å ha alt klart før filmen starter.
Stor. Jeg gleder meg til å nyte en avslappende kveld fylt med god mat og en klassisk film. Jeg også. Det er en fin måte å slappe av og flykte inn i en annen verden i et par timer. Absolutt. Dessuten kan det være morsomt å diskutere filmen etterpå. Ja. Vi kan dele våre tanker og favorittøyeblikk. Det legger enda et lag til opplevelsen. Nøyaktig. Det er interessant å høre ulike perspektiver på samme film. Jeg elsker hvordan filmer kan vekke samtaler og bringe folk sammen. Definitivt. De gjenspeiler ofte følelsene og opplevelsene våre, noe som gjør dem relaterte. Jeg gleder meg veldig til filmkvelden vår. Det kommer til å bli en herlig kveld. Jeg også. La oss gjøre det til en koselig og hyggelig kveld fylt med latter og gode minner. Leksjon 7. Oppdag lokale attraksjoner. Hei, Anna. Siden vi planlegger en reise bort, er det noen attraksjoner i nærheten som er verdt å besøke? Absolutt. Det er flere skjulte perler i området. En som skiller seg ut er Den botaniske hagen. Det høres deilig ut. Jeg liker å tilbringe tid i naturen. Hvilke typer planter har de der? De har et bredt utvalg, inkludert tropiske planter, sukkulenter og vakre blomstrende trær. Det er et fredelig sted å utforske. Jeg kan tenke meg. Det må være et flott sted for fotografering også. Tror du vi kan ta noen bilder der? Definitivt. De livlige fargene og unike plantearrangementene vil gi fantastiske bilder. Jeg vil gjerne fange de øyeblikkene. Er det noen andre attraksjoner du anbefaler? Ja, det er også et vakkert historisk museum i nærheten. Den viser den lokale historien og kulturen gjennom fascinerende utstillinger. Det høres spennende ut. Jeg liker å lære om historien til stedet jeg besøker. Hva slags utstillinger har de? De har gjenstander fra forskjellige tidsepoker, inkludert verktøy, klær og til og med kunstverk fra lokale kunstnere. Det høres lærerikt ut. Det er utrolig hvor mye vi kan lære av historien. Noen interaktive utstillinger? Ja. De arrangerer ofte workshops hvor besøkende kan lage sitt eget håndverk basert på historiske teknikker. Det høres ut som en morsom måte å engasjere seg i historien. Jeg vil gjerne prøve meg på noe sånt. Det er en flott opplevelse. I tillegg får du ta med deg kreasjonen din som en suvenir. Det er perfekt. Det setter et personlig preg på turen vår. Er det noen utendørs attraksjoner vi også kan besøke? Ja, det er en naturskjønn tursti som tilbyr fantastisk utsikt over landskapet. Det er et populært sted for både lokalbefolkningen og turister. Fotturer høres flott ut. Hvor lang er stien? Den er omtrent 5 mil lang, men det er kortere rute hvis vi ønsker en mer avslappet tur. Det setter jeg pris på. Vi kan velge en rute som passer energinivået vårt den dagen. Nøyaktig. Den friske luften og den vakre naturen vil definitivt være forfriskende. Synes du vi bør pakke en piknik til turen? Det er en utmerket idé. Vi kunne nyte lunsjen vår omgitt av natur. Jeg skal lage noen smørbrød og snacks. Vi kan ta med et teppe og sitte på også. Perfekt. Det vil gi en herlig pause under eventyret vårt. Jeg gleder meg veldig til denne turen. Jeg også. Å utforske lokale attraksjoner mens du nyter naturen vil gjøre det til en minneverdig opplevelse. Definitivt. Det er alltid spennende å oppdage nye steder og lære om deres betydning. Jeg gleder meg til å begynne å planlegge reiseruten vår.
Denne turen kommer til å være full av moro og utforskning. Ja. La oss lage en liste over attraksjoner og aktiviteter vi ønsker å prioritere. Det vil hjelpe oss å maksimere tiden vår. Leksjon 8. Naturens skjulte stier. Hei Anna, jeg har hørt at det er en fantastisk sti som starter i nærheten av slottet og tar deg med ut i naturen. Virkelig? Det høres fantastisk ut. Jeg elsker å utforske stier som fører til vakre naturlandskap. Jeg også. Kombinasjonen av historie og natur gir en perfekt dag ute. Har du vært på den stien før? Det har jeg ikke, men jeg har lest at det tilbyr en fantastisk utsikt og en sjanse til å se lokalt dyreliv. Det er spennende. Jeg liker å se forskjellige dyr mens jeg går på tur. Hva slags dyreliv kan vi forvente? Det er rapporter om hjort, forskjellige fuglearter og til og med noen rever hvis du er heldig. Wow! Jeg vil gjerne se en rev i sitt naturlige habitat. Det er alltid fascinerende å observere dyr i naturen. Absolutt. Og stien er omkranset av vakre markblomster, noe som øker sjarmen til turen. Det høres pittoresk ut. Jeg kan allerede tenke meg å ta bilder av naturen. Trenger vi å ta med noe spesielt på turen? Det er lurt å pakke rikelig med vann og litt snacks. En liten ryggsekk ville være nyttig for det. Flott forslag. Å holde seg hydrert er viktig, spesielt under en lang tur. Hvilke snacks synes du vi bør ta? Trail Mix er perfekt. Den er næringsrik og lett å bære. Vi kan også pakke litt frukt for en forfriskende godbit. Høres deilig ut. Jeg forbereder stiblandingen, og du kan ta med frukten. Hva med at vi også tar en liten førstehjelpsskrin? Det er lurt. Det er alltid bedre å være forberedt på mindre skader. Sikkerhet bør være vår prioritet. Absolutt. Jeg føler meg tryggere når jeg vet at vi er klare for alt. Hva med fottøyet vårt? Godt poeng. Vi bør bruke solide tursko for komfort og støtte på stien. Ja, det er avgjørende. Jeg ønsker å unngå blemmer eller ubehag under turen. Nøyaktig. Komfortable klær er også viktig. Vi bør kle oss i lag i tilfelle været endrer seg. Det er en smart tilnærming. Å være forberedt på varierende temperaturer vil gjøre turen mye morsommere. Ja. Og ikke glem å ta med et kamera for å fange de vakre øyeblikkene vi vil oppleve. Jeg vil ikke. Jeg elsker å dokumentere eventyrene våre. Det er hyggelig å se tilbake på disse minnene senere. Definitivt. Å dele disse bildene med venner kan inspirere dem til å utforske naturen også. Nøyaktig. Naturen har en måte å bringe mennesker sammen på. Er du spent på utsikten fra stien? Veldig. Jeg har hørt at det er et utkikkspunkt som gir panoramautsikt over det omkringliggende landskapet. Det høres utrolig ut. Jeg kan ikke vente med å nå det punktet og nyte naturen. Det blir en givende opplevelse etter turen vår. I tillegg kan vi nyte snacks der. Perfekt. En liten piknik på utkikksposten vil være prikken over igjen for eventyret vårt. Absolutt. Jeg ser frem til en dag fylt med natur, utforskning og godt selskap. Leksjon 9. Kystberømmer. Hei Anna, hva med å utforske en sjarmerende kystby for vår neste ferie? Det høres herlig ut. Kystbyer tilbyr vanligvis en blanding av avslapning og eventyr. Hva har du i tankene? Jeg tenkte på en by kjent for sine fantastiske strender og pulserende lokalkultur. Det ville vært perfekt. Jeg elsker ideen om å tilbringe tid ved havet. Hvilken by vurderte du?
Kanskje et besøk til Monterey. Det er kjent for sin vakre kystlinje og marine liv. Monterey er et fantastisk valg. Utsikten fra kysten er fantastisk, spesielt ved solnedgang. Nøyaktig. Og vi kunne utforske den berømte Caney Row og dens interessante butikker og restauranter. Det høres gøy ut. Jeg har hørt at det er noen flotte sjømatsteder der. Fersk fisk er et must når du besøker en kystby. Absolutt. Ingenting slår et måltid med fersk sjømat mens du nyter havutsikten. Har du en favoritt sjømatrett? Jeg elsker muslingsuppe. Det er så trøstende, spesielt når det serveres i en surdeigsbrødskål. Det er en klassiker. Jeg liker fisketaco, spesielt når de er laget med lokal fangst. Enorm. Vi bør definitivt prøve noen lokale spesialiteter mens vi er der. Hvilke aktiviteter bør vi planlegge? Vi kunne gå på hvalsafari. Regionen er kjent for sine utrolige observasjoner av marint liv. Det høres spennende ut. Jeg har alltid ønsket å se hvaler på nært hold. Når er den beste tiden for det? Den beste tiden er vanligvis mellom april og oktober når hvalene vandrer langs kysten. Perfekt. Vi bør se etter turer som tilbyr hvalsafari-opplevelser. Ja. Og vi kan også utforske nærliggende naturreservater for fotturer og fugletitting. Jeg elsker den ideen. Naturstier gir ofte en sjanse til å se unike planter og dyreliv. Nøyaktig. I tillegg er den friske sjøluften utrolig forfriskende. Er det noen andre attraksjoner vi ikke bør gå glipp av? Vi bør besøke Monterey Bay Aquarium. Det er et av de beste akvarier i verden. Jeg har hørt utrolige ting om det. Utstillingene skal være imponerende, spesielt manetdelen. Ja. Manetene er fascinerende, og jeg elsker å lære om marine økosystemer. Det er fascinerende hvor sammenkoblet alt er i naturen. Det får deg til å sette enda mer pris på havet. Absolutt. Å beskytte livet i havet er avgjørende, og akvariet bidrar til å øke bevisstheten om bevaring. Godt sagt. Etter våre eventyr bør vi slappe av på stranden og nyte litt tid i solen. Det høres perfekt ut. En stranddag med litt avslapning er den ideelle måten å avslutte turen på. Jeg kan allerede se for meg at vi ligger på sanden og nyter lyden av bølgene. Ja. Og vi kunne ta med en bok eller to for å lese mens vi nyter solen. Flott idé. Å lese ved havet er en fantastisk måte å slappe av og flykte inn i en annen verden på. Jeg gleder meg til å begynne å planlegge denne turen. Å utforske en kystby høres ut som det perfekte tilfluktsstedet. Leksjon 10. Forberedelse til skolehandel. Hei Anna, er du spent på å kjøpe skolemateriell for det nye semesteret? Absolutt. Det er alltid gøy å plukke ut nye ting for skoleåret. Hva har du tenkt å få? Jeg trenger en ny ryggsekk, noen notatbøker og selvfølgelig et sett med fargerike penner. Det er nødvendigheter. Jeg er også på utkikk etter noen highlightere og klistrelapper for å hjelpe meg med å studere. Flott idé. Highlightere er perfekte for å markere viktig informasjon i lærebøker. Har du en favorittfarge? Jeg elsker å bruke gult og rosa. De skiller seg virkelig ut på siden. Hva med deg? Jeg foretrekker blått og grønt. De er beroligende farger og hjelper meg å fokusere mens jeg studerer. Det gir mening. Det er interessant hvordan farger kan påvirke vårt humør og konsentrasjon. Nøyaktig. Apropos det, har du tenkt på hva slags notatbøker du vil ha?
Jeg tenker på å få noen med forskjellige design. Det gjør notater morsommere. Det er en morsom tilnærming. Jeg liker ideen om å ha temanotatbøker for forskjellige fag. Ja. Jeg planlegger å bruke en for matematikk, en annen for naturfag, og kanskje en for kreativ skriving. Det er en smart strategi. Å holde fagene organisert hjelper under studieøktene. Absolutt. Har du vurdert noen spesifikke merker for skolemateriellet ditt? Jeg går vanligvis for pålitelige merker som tilbyr god kvalitet. Det er verdt å investere litt mer for holdbarhet. Jeg er enig. I tillegg kan kvalitetsrekvisita utgjøre en stor forskjell i læringsopplevelsen vår. Høyre. Er det noen andre elementer på listen din som du er spesielt begeistret for? Jeg gleder meg til å velge en ny matboks. Jeg vil ha noe stilig og funksjonelt. Det høres ut som en god idé. En god matboks kan gjøre lunsjen mye hyggeligere. Definitivt. Jeg vil også finne en vannflaske som holder drikker kalde hele dagen. Det er viktig. Å holde seg hydrert er viktig, spesielt under lange skoledager. Ja. Og det er miljøvennlig å bruke en gjenbrukbar vannflaske i stedet for engangs. Nøyaktig. Det er flott å være miljøbevisst og samtidig være praktisk. Apropos å være praktisk, synes du vi også bør sjekke ut noen tekniske dingser? Det er et godt poeng. Et nettbrett eller et par gode hodetelefoner kan være veldig nyttig for å studere. Ja. Jeg har hørt at noen hodetelefoner har støyreduserende funksjoner, som kan hjelpe meg med å fokusere bedre. Det er sant. Det er lettere å konsentrere seg når du ikke blir distrahert av bakgrunnsstøy. Er det noen spesifikke utsalg eller rabatter vi bør se etter under handleturen? Mange butikker tilbyr skolestartsalg tidlig i august. Vi bør definitivt dra nytte av dem. Stor. Det vil hjelpe oss å spare penger til andre ting vi måtte trenge. Nøyaktig. Det er alltid hyggelig å ha en budsjettvennlig handleopplevelse. Jeg gleder meg veldig til shoppingeventyret vårt. Det kommer til å bli en morsom måte å starte skoleåret på. Leksjon 11. Morgenrutiner. Hei Anna, hva pleier du å ha til frokost? Jeg har vanligvis frokostblandinger og kaffe. Det er raskt og enkelt å tilberede. Det høres enkelt og effektivt ut. Jeg liker å starte dagen med noe lett. Har du en favoritttype frokostblanding? Jeg liker granola med nøtter og tørket frukt. Det gir meg et godt løft av energi. Hva med deg? Jeg foretrekker havregryn. Det metter, og jeg kan legge til frukt eller honning for ekstra smak. Havregryn er et godt valg. Det er sunt og holder deg mett lenger. Lager du det fra bunnen av? Ja, jeg pleier å lage det på komfien, men instant havregryn er praktisk for travle morgener. Jeg forstår. Noen ganger er det nødvendig å ha et raskt alternativ. Hva drikker du vanligvis til frokost? Jeg pleier å ha kaffe. Det hjelper meg å våkne og føle meg mer våken. Hva med deg? Jeg nyter en kopp grønn te. Det er beroligende og har mange helsemessige fordeler. Det er et godt valg. Grønn te er kjent for sine antioksidanter. Tilfører du noe til teen din? Noen ganger tilsetter jeg litt honning eller sitron for ekstra smak. Det gjør teen forfriskende. Jeg elsker sitron i vannet mitt. Det er en fin måte å holde seg hydrert om morgenen. Nøyaktig. Å holde seg hydrert er viktig, spesielt etter en nattsøvn.
Har du andre morgenritualer? Ja, jeg liker å bruke noen minutter på å strekke meg. Det hjelper med å vekke kroppen min. Stretching er en fin måte å starte dagen på. Jeg foretrekker å gjøre en kort meditasjon for å rense tankene mine. Meditasjon høres fantastisk ut. Det må sette en positiv tone for resten av dagen. Det gjør det. Selv noen få minutter med mindfulness kan gjøre en stor forskjell i hvordan jeg føler meg. Det burde jeg prøve. Et rolig sinn kan forbedre fokus gjennom dagen. Absolutt. Dessuten er det en fin måte å redusere stress på. Har du vurdert å inkludere mer frukt i frokosten? Ja. Noen ganger legger jeg til bananer eller bær til havregrynene mine. De tilfører naturlig sødme og næringsstoffer. Det er en deilig idé. Frukt er en stor kilde til vitaminer og kan forbedre fordøyelsen. Jeg er enig. Jeg ønsker å utforske flere frokostalternativer som er både velsmakende og sunne. Du kan prøve smoothies. De er enkle å lage og kan inneholde en rekke ingredienser. Det er et fantastisk forslag. Jeg elsker ideen om å blande frukt med yoghurt eller spinat for ekstra næring. Nøyaktig. Du kan tilpasse dem etter eget ønske. Det er en morsom måte å eksperimentere med smaker på. Jeg gleder meg til å prøve å lage smoothies. De kan bli min nye go-to-frokost. Jeg tror du vil like dem. Det er alltid godt å bytte ting og holde frokosten interessant. Leksjon 12. Motefunn for sommeren. Hei, Anna. Har du tenkt på hva du skal ha på deg på sommerturene? Ja. Jeg har lett etter stilig tilbehør. En god lue er avgjørende for å holde seg kjølig i solen. Jeg anbefaler denne stråhatten jeg så på nettet. Den er trendy og gir god dekning fra solen. Det høres perfekt ut. Jeg elsker stråhatter, de gir en fin touch til ethvert sommerantrekk. Hvilken stil har den? Den har en bred rand og et søtt bånd rundt seg. Det ser både moteriktig og funksjonelt ut. Jeg setter pris på en lue som kombinerer stil med praktisk. Tror du det vil være behagelig å ha på seg over lengre perioder? Definitivt. Stråhatter er vanligvis lette, noe som gjør dem enkle å bruke hele dagen. Det er viktig. Jeg vil også finne noen lette klær som komplementerer hatten. Linskjorter og bomullskjoler er gode alternativer for å holde seg kul. De er pustende og stilige. Jeg er enig. Jeg elsker følelsen av lin. Den har et avslappet utseende som er perfekt for sommeren. I tillegg kommer den i forskjellige farger og mønstre, slik at det enkelt kan mikse og matche. Nøyaktig. Jeg vurderer å kjøpe en lyseblå linkjole. Det ville passe bra med stråhatten. Det høres deilig ut. Lyse farger er flotte for å reflektere sollys og holde deg kjøligere. Ja. Jeg vil også finne noen komfortable sandaler. Hvilken type anbefaler du? Jeg foreslår å kjøpe et par sandaler med reim. De er allsidige og kan kles opp eller ned. Det er en god idé. Strappy sandaler kan se elegante ut samtidig som de er behagelige å gå. Nøyaktig. Og de kommer i forskjellige stiler, slik at du kan velge en som matcher din personlighet. Jeg elsker det. Jeg kan også se etter en søt strandveske for å bære alt jeg trenger. En strandveske er et must. Den skal være romslig nok til å inneholde solkrem, et håndkle og en god bok. Ja. Jeg vil ha en som er både funksjonell og stilig. Noen spesifikke design du har i tankene? Kanskje en fargerik tote med morsomme mønstre. Det vil lyse opp stranddagene dine. Det høres lystig ut. Jeg skal holde øye med en.
Synes du jeg også burde skaffe meg noen solbriller? Absolutt. Et par gode solbriller beskytter ikke bare øynene dine, men gir også stil til antrekket ditt. Jeg er enig. Jeg foretrekker overdimensjonerte solbriller, de gir et elegant utseende samtidig som de gir god dekning. Det er et stilig valg. I tillegg er de flotte for å skjule trøtte øyne på de late sommerdagene. Nøyaktig. Jeg begynner å bli mer begeistret for sommershoppen min nå. Det er alltid gøy å friske opp garderoben for sesongen. Har du noen spesifikke butikker i tankene? Jeg planlegger å sjekke ut noen få butikker og bruktbutikker. Du kan finne unike stykker der. Det er en flott strategi. Bruksbutikker har ofte skjulte perler som du ikke finner andre steder. Ja. Jeg elsker spenningen ved å oppdage noe spesielt. Det gjør shopping morsommere. Jeg er enig. Dessuten er det en bærekraftig måte å handle på, som alltid er en bonus. Nøyaktig. Jeg gleder meg til å sette sammen sommerantrekkene mine. Det kommer til å bli en morsom sesong. Leksjon 13. En dag på kjøkkenet. Hei Anna, hva pleier du å gjøre etter en lang dag? Jeg går til kjøkkenet og lager middag. Matlaging er en fin måte å slappe av på. Det høres avslappende ut. Hva er din favorittrett å lage etter en travel dag? Jeg elsker å lage wok. Det er raskt, sunt, og jeg kan bruke alle grønnsakene jeg har for hånden. Omrøring er et godt valg. Hvilke ingredienser bruker du vanligvis? Jeg bruker ofte paprika, brokkoli og gulrøtter. Å legge til litt tofu eller kylling gjør den mer mettende. Det høres deilig ut. Har du en spesiell saus du liker å bruke? Ja. Jeg pleier å lage en enkel saus med soyasaus, hvitløk og litt sesamolje. Det gir god smak. Jeg kan nesten smake det. Liker du å lage mat alene, eller foretrekker du å ha selskap på kjøkkenet? Jeg liker begge. Noen ganger er det fint å lage mat alene mens du hører på musikk, men å lage mat med venner kan også være morsomt. Jeg er enig. Å lage mat sammen kan bli en hyggelig sosial begivenhet. Hva pleier du å gjøre etter middagen? Etter middag liker jeg å rydde opp på kjøkkenet. Det føles godt å ha alt ryddig til neste dag. Det er en smart vane. Et rent kjøkken gjør matlagingen dagen etter mye enklere. Har du en spesifikk rengjøringsrutine? Jeg pleier å vaske opp med en gang og tørke ned diskene. Jeg synes det hjelper å holde ting organisert. God strategi. Jeg prøver å gjøre det samme, spesielt etter å ha laget noe rotete. Liker du å bake også? Ja, jeg elsker å bake. Det er som et vitenskapelig eksperiment. Jeg liker å lage småkaker og kaker når jeg har tid. Baking er så givende. Hva er din favorittoppskrift? Jeg liker veldig godt å lage sjokoladekjeks. De er en klassiker og alltid en hit blant venner. Hvem elsker ikke sjokoladekjeks? Legger du til noen spesielle ingredienser til din? Noen ganger legger jeg et dryss av salt på toppen. Det forsterker sødmen og gir en fin kontrast. Det er en fantastisk idé. Det må jeg prøve neste gang jeg baker. Baker du ofte? Jeg prøver å bake en gang i måneden, spesielt til sammenkomster eller feiringer. Det er en fin måte å dele noe hjemmelaget på. Det beundrer jeg. Å dele bakevarer er en fantastisk måte å få kontakt med andre på. Har du noen kommende arrangementer der du kan bake? Ja, jeg planlegger å bake til en venns bursdag neste uke. Jeg vil overraske henne med en kake. Det er så gjennomtenkt. Hva slags kake har du tenkt å lage?
Jeg tenker på en klassisk vaniljekake med smørkremfrosting. Det er enkelt, men likevel deilig. Det høres fantastisk ut. Jeg er sikker på at vennen din vil elske det. Liker du å dekorere kaker også? Det gjør jeg. Det er morsomt å være kreativ med forskjellige design og farger. Jeg synes det er avslappende og givende. Det høres ut som du har en ekte lidenskap for matlaging og baking. Jeg beundrer din entusiasme. Takk. Matlaging lar meg uttrykke kreativiteten min, og jeg elsker å prøve nye oppskrifter. Leksjon 14. Værunderverk. Hei Anna, hørte du om tordenværet som ventes mandag kveld? Ja, jeg hørte at det kunne være ganske intenst, men det er omtrent det. Jeg håper det går over fort. Samme her. Tordenvær kan være fascinerende, men de kan også forårsake mye forstyrrelse. Absolutt. Jeg elsker å se på lynet, men sikkerhet er prioritet. Holder du styr på været ofte? Det gjør jeg. Jeg bruker en værapp for å holde meg oppdatert. Det hjelper meg å planlegge aktivitetene mine for uken. Det er en smart idé. Jeg pleier å sjekke værmeldingen på telefonen min hver morgen. Det hjelper meg å bestemme hva jeg skal ha på meg. Nøyaktig. Det er viktig å kle seg etter været. Jeg foretrekker lagdeling, spesielt når det kan regne. Lagdeling er en god strategi. Det gir deg fleksibilitet ved skiftende temperaturer. Har du en favoritt-værapp? Jeg liker en som gir timeoppdateringer og radarbilder. Det gjør det enkelt å se når det kan komme regn. Det høres nyttig ut. Jeg har brukt en enklere app, men jeg kan se etter en med flere funksjoner. Det er verdt det, spesielt hvis du planlegger utendørsaktiviteter. Har du noen planer for mandag kveld? Jeg tenkte å gå en tur, men jeg skal følge med på været først. Det er lurt. Hvis uværet kommer, kan det være et koselig alternativ å holde seg innendørs med en god bok. Jeg er enig. Jeg elsker å krølle meg sammen med en bok under et tordenvær. Det legger til atmosfæren. Ja, lyden av regn kan være ganske beroligende. Hvilken bok leser du nå? Jeg leser en mysterieroman. Spenningen holder meg på kanten av setet. Hva med deg? Jeg dykker ned i en science fiction-bok. Det er fascinerende å utforske forskjellige verdener og ideer. Det høres spennende ut. Jeg liker bøker som utvider fantasien min. Foretrekker du skjønnlitteratur eller sakprosa? Jeg liker begge. Fiksjon gir mulighet for kreativitet, mens sakprosa gir verdifull innsikt i virkelige emner. Det er en god balanse. Jeg har en tendens til å helle mer mot skjønnlitteratur for underholdning, men jeg setter også pris på sakprosa. Det er fint med variasjon. Apropos variasjon, tror du tordenværene vil påvirke planene dine for uken? Muligens. Hvis stormene er sterke, må jeg kanskje justere timeplanen min. Det er greit å ha en reserveplan. Definitivt. Fleksibilitet er nøkkelen når du håndterer uforutsigbart vær. Liker du regnværsdager generelt? Det gjør jeg. Regnværsdager kan være forfriskende, og de oppmuntrer ofte til innendørsaktiviteter som baking eller håndverk. Det er sant. Det er noe trøstende med å være innendørs mens det regner ute. Ja. I tillegg er det en perfekt unnskyldning for å nyte en varm kopp te eller kaffe. Har du en favorittdrikke på en regnværsdag? Jeg elsker varm sjokolade. Det er rikt og trøstende, spesielt når det er kaldt ute. Varm sjokolade er en klassiker. Jeg foretrekker urtete, det er beroligende å ha forskjellige smaker å velge mellom. Begge er gode valg. Regnværsdager kan virkelig forbedre gleden av favorittdrinkene våre. Nøyaktig.
Jeg gleder meg til å kose meg med boken min og en varm drikke hvis uværet kommer. Leksjon 15. Forstå universet. Hei, Anna. Har du noen gang tenkt på hvordan vår forståelse av universet har utviklet seg over tid? Absolutt. Det er fascinerende å se hvordan ideer har endret seg, spesielt den gamle troen på at solen beveget seg rundt jorden, kjent som den geosentriske teorien. Høyre. I århundrer trodde folk at jorden var universets sentrum. Det var en allment akseptert idé. Ja, og det var ikke før Kopernikus foreslo den heliosentriske teorien at alt endret seg. Han hevdet at solen er i sentrum, ikke jorden. Nøyaktig. Kopernikus revolusjonerte astronomi. Ideene hans la grunnlaget for fremtidige forskere som Galileo og Kepler. Galileos observasjoner med sitt teleskop ga sterke bevis for den heliosentriske modellen. Han så måner i bane rundt Jupiter, noe som utfordret det geosentriske perspektivet. Det er sant. Funnene hans var banebrytende. Det må ha vært kontroversielt på den tiden. Visste du at han møtte motstand fra kirken? Ja, jeg leste om det. Kirken støttet den geosentriske teorien fordi den stemte overens med deres lære. Det er interessant hvordan vitenskap og religion krysset hverandre den gang. Det er det. Denne spenningen mellom nye vitenskapelige ideer og etablerte tro har skjedd gjennom historien. Hvordan tror du det påvirker oss i dag? Jeg tror det oppmuntrer til kritisk tenkning. Vi bør alltid stille spørsmål og søke bevis for vår tro, spesielt når nye oppdagelser dukker opp. Godt sagt. Vitenskapen er i stadig utvikling. Ny teknologi fører ofte til ny innsikt. For eksempel har teleskoper tillatt oss å utforske fjerne galakser. Hubble-romteleskopet har gitt fantastiske bilder av verdensrommet og hjulpet oss med å forstå universets utvidelse. Og den har avslørt fenomener som sorte hull og mørk materie, som en gang bare var teorier. Det er utrolig hvor mye vi fortsatt har å lære. Ja. Universet er så stort og mystisk. Jeg synes det er spennende at vi bare begynner å skrape i overflaten av vår forståelse. Det er det virkelig. Hva synes du er den mest spennende oppdagelsen i astronomi så langt? Jeg vil si at oppdagelsen av eksoplaneter er spennende. Å finne planeter utenfor solsystemet vårt åpner for muligheter for liv andre steder. Jeg er enig. Ideen om at det kan være andre beboelige verdener er ufattelig. Det får deg til å lure på eksistensen av utenomjordisk liv. Nøyaktig. Jakten på liv utenfor jorden er et fengslende tema. Det reiser spørsmål om vår plass i universet. Tror du vi noen gang vil finne avgjørende bevis på utenomjordisk liv? Jeg er håpefull. Med fremskritt innen teknologi, spesielt innen romutforskning, kan vi oppdage noe overraskende i fremtiden. Det ville vært utrolig. Å utforske Mars og månene til Jupiter og Saturn kan gi fascinerende resultater. Ja. Oppdrag som Mars rover baner vei for fremtidige oppdagelser. Det er spennende å tenke på hva de kan finne. Definitivt. Potensialet for ny kunnskap holder astronomifeltet levende og inspirerende. Jeg elsker hvordan astronomi oppmuntrer til nysgjerrighet. Det minner oss om at det er så mye mer å utforske og lære. Leksjon 16. Utforske lokale attraksjoner. Hei Anna, jeg planlegger en fridag denne helgen. Kan du anbefale noen attraksjoner i nærheten? Absolutt. Det er flere flotte steder å utforske. Parken og museet er definitivt verdt et besøk. Det høres interessant ut. Hva liker du best med parken? Parken har vakre turstier og en nydelig innsjø. Den er perfekt for en rolig spasertur eller en piknik med venner. En piknik høres herlig ut.
Har de noen fasiliteter som benker eller piknikbord? Ja, det er flere piknikbord og mange skyggefulle områder under trærne. Det er et flott sted å slappe av og nyte naturen. Jeg må ta med litt snacks. Hva med museet? Hva gjør det til et must-besøk? Museet har en fantastisk samling av kunst og historiske gjenstander. De har ofte midlertidige utstillinger, som holder ting friskt. Det er spennende. Vet du hva den aktuelle utstillingen handler om? Akkurat nå har de en utstilling om gamle sivilisasjoner. Den viser gjenstander fra Egypt, Hellas og Roma. Det høres fascinerende ut. Jeg elsker å lære om historie. Er det en guidet tur tilgjengelig? Ja, det er guidede turer hele dagen. Guidene er kunnskapsrike og gir god innsikt i utstillingene. Jeg setter pris på en god tur. Det forbedrer virkelig opplevelsen. Er det andre attraksjoner i nærheten? Definitivt. Det er også en botanisk hage ikke langt fra museet. Det er et vakkert sted å se forskjellige plantearter. En botanisk hage høres nydelig ut. Er det noen spesielle arrangementer som skjer der denne helgen? De har ofte workshops og omvisninger. Denne helgen er de vertskap for et blomsterarrangørverksted, som skal være morsom. Det høres ut som en unik opplevelse. Jeg har alltid ønsket å lære mer om blomsteroppsatser. Det er en fin måte å være kreativ på. I tillegg kan det være veldig forfriskende å være omgitt av blomster. Det høres ut som en perfekt helgeplan. Hvordan bruker du vanligvis tiden din på disse attraksjonene? Jeg liker å ta meg god tid, lese informasjonen og nyte omgivelsene. Jeg tar ofte med kameraet mitt for å fange vakre øyeblikk. Det er en god idé. Fotografering kan gjøre besøk enda mer minneverdige. Har du et favorittbilde fra utfluktene dine? Ja, jeg tok et fantastisk bilde av en solnedgang over innsjøen i parken. Fargene var fantastiske. Jeg kan tenke meg. Solnedganger kan være utrolig pittoreske. Liker du å redigere bildene dine etterpå? Det gjør jeg. Jeg elsker å forbedre fargene og legge til filtre for å få dem til å skille seg enda mer ut. Det er et morsomt kreativt utløp. Det høres givende ut. Det burde jeg også prøve. Det ville vært fint å dokumentere mine erfaringer kreativt. Absolutt. Det legger enda et lag til eventyrene dine. I tillegg kan deling av bilder med venner inspirere dem til å utforske også. Jeg liker denne ideen. Det er alltid hyggelig å oppmuntre andre til å nyte skjønnheten rundt oss. Nøyaktig. Å utforske lokale attraksjoner kan føre til fantastiske oppdagelser. Du vet aldri hva du kan finne. Jeg gleder meg veldig til denne helgen nå. Takk for alle anbefalingene, Anna. Når som helst. Jeg håper du har en fantastisk tid på å utforske. Leksjon 17. Camping Essentials. Hei Anna, jeg har aldri vært på camping før. Hvilke nødvendigheter bør jeg ta med? Det er spennende. Camping kan være et stort eventyr. For det første trenger du et godt telt for å holde deg tørr og komfortabel. Et telt er fornuftig. Hva med soveopplegg? En sovepose er viktig. Velg en som passer temperaturen du forventer. Et liggeunderlag er også bra for ekstra komfort. Gode tips. Jeg skal definitivt se på en liggeunderlag. Hva med matlagingsutstyr? Du trenger en bærbar komfyr eller en campinggrill. Ikke glem drivstoff til det. Ta med gryter, panne og redskaper for matlaging også. Skjønner det. Jeg burde også pakke litt mat. Noen forslag til enkle campingmåltider? Enkle måltider fungerer best. Du kan ta med ferdiglagde smørbrød, pasta eller til og med hermetikk.
Snacks som trail mix eller granolabarer er også gode. Det høres overkommelig ut. Hva med vann? Hvordan sikrer jeg at jeg har nok? Å ta med en gjenbrukbar vannflaske er et must. Hvis du camper i et avsidesliggende område, bør du vurdere et bærbart vannfilter eller rensetabletter. Det er en god idé. Jeg vil ikke gå tom for vann. Noen andre viktige ting jeg bør ha? Ja, en førstehjelpsskrin er avgjørende. Du vet aldri når du kan trenge det. Solkrem og insektmiddel er også viktig for å beskytte deg selv. Det hadde jeg ikke tenkt på. Det er viktig å være trygg mot solbrenthet og insektbitt. Hva med klær? Kle deg i lag. Det kan bli kjølig om natten, så pakk en varm jakke, komfortable bukser og solide tursko. Lag er fornuftige, spesielt siden temperaturene kan endre seg raskt. Bør jeg ta med noe utendørsutstyr? Hvis du planlegger å gå på fottur, kan en kikkert for fugletitting eller et kompass for navigering være nyttig. En lommelykt eller hodelykt er avgjørende for natten. Jeg skal definitivt pakke en lommelykt. Hva med underholdning? Det kan bli kjedelig om natten. Godt poeng. Å ta med en bok, kort eller til og med en bærbar høyttaler for musikk kan hjelpe til med å fordrive tiden. Bare vær oppmerksom på støynivået i naturen. Jeg elsker den ideen. Det vil gjøre kveldene morsommere. Er det noen tips om campingetikette jeg bør vite? Ja. Følg alltid liv no-treise-prinsippene. Ridd opp etter deg, og respekter dyrelivet og andre bobiler. Det er viktig. Jeg vil nyte naturen samtidig som jeg er ansvarlig. Har du noen favorittcampingplasser? Jeg elsker å gå til nasjonalparker. De tilbyr vakker natur og godt vedlikeholdte campingplasser. I tillegg kan du utforske turstier. Nasjonalparker høres fantastisk ut. Jeg må undersøke noen i nærheten av meg. Noen tips i siste liten for en nybegynner? Bare slapp av og omfavne opplevelsen. Det handler om å nyte naturen og skape minner. Du kommer til å ha det bra.